Jeg har alltid vært veldig pappa-jente. Veldig stolt av pappa, fordi han var brannmann, og han liksom var veldig kul fyr, da. Han var ikke så følsom av seg heller, så hvis jeg liksom kanskje var liksom at jeg hadde vondt et eller annet sted, da, så var han sånn, om du skjerper deg, Nicoline. Det er bare en bagatell, liksom. Med pappa så var vi veldig mye på turer. Veldig mye på fjellturer, og vi klatret mye, og stod på snowboard, og dro til syden, og har vært veldig mye sånn ute og farta. Jeg har jo savnet veldig den der, og savnet fortsatt veldig den der, å føle kanskje den connection er der enda da, siden han ikke er her lenger. En fallskjermhopper i 40-årene omkom etter en ulykke over Skien lufthavn i Geitryggen. Den 18. juni da skal jeg på samme sted som ulykka til pappa skjedde. Samme fly skal jeg opp i og hoppe ut av det samme området som pappa gjorde da ulykka skjedde. Du må ha en viljestyrke som sier at det her skal du bare gjøre. Hvis du har lyst til å på en måte komme deg litt, kanskje videre, eller kjenne litt på følelsene, da. Klemmer jeg deg hardt? Nicoline har lukket seg veldig, så det å komme inn på henne som en mamma har vært utrolig vanskelig. Man kan ikke trenge seg på noen som er i sorg. Det har jeg lært meg til. Så det å være mor i en sånn prosess er utrolig tungt. Men vi kommer gjennom hver dag. Bare ta et lite pust. Jeg har ikke vært der inne på tre år snart. Hei! Hei! Å, så koselig til deg! Der! Har du bildet av pappa? Så tusen takk da, for at dere kunne komme. Det setter jeg pris på. Kjempe. Jeg syns mange ganger at jeg ikke har klart å følge så mye opp som jeg egentlig burde. For det å miste han var veldig, veldig tøft. For vi sto hverandre veldig nær. Så noen ganger så har jeg egentlig mest jeg er opptatt av meg, tenker mest på meg selv, innimellom. Så noen ganger så har jeg litt dårlig samvittighet at jeg kanskje ikke har vært der så mye som jeg burde. Jeg føler meg egentlig rett og slett ikke noe annerledes fra tre år siden. Jeg har vært i dette her så lenge. Holdt veldig fast til sorgen på grunn av det jeg har følt det har vært min nærmeste del til pappa da. Jeg følte at hvis jeg på en måte hadde gitt slipp på den, ikke slipp på den, men på en måte lært meg å leve med den, så har jeg ikke det samme forholdet til pappa lenger. Fordi jeg vil jo på det at det er vondt og det er trist å miste en pappa. Og man skal ikke kunne på en måte akseptere det her. At det sånn har skjedd, og det, sånn er det bare. Men en eller annen så håper jeg jo at jeg gjør det også. For da får jeg det bedre med meg selv. Jeg ser for meg alt. Hele ulykka, og når folk kommer. Ambulanse. Det er liksom det bildet som jeg sliter med i hodet, så å si, hver eneste dag. Ser du det tydeligere nå? Ja, egentlig. Jeg drar ned på brot. Kan ligge sånn. Sven Ivar, han var jo tidligere hovedinstruktør i klubben. Jeg er litt usikker på hvor mange hopp han hadde, men han hadde vel en mellom 1500 og 2000 hopp. Så han var veldig erfaren. Han begynte å hoppe fra lekestuetaket med en søppelsekk som han brant i fire hjørner. Så ble det garasjen, og så ble det huset. Han brakk jo noe ben og noe sånt nå, imellom. Så det var jo livet hans. Når du er i fallskjermmiljø, så blir det litt annerledes enn å stå på utsida. Men jeg husker jo at jeg ville at han skulle slutte.
Vi hadde mange samtaler om at skal man fortsette med det her? Fordi det er flere som har gått bort som man har kjent, og som har utsatt også for andre familier. Jeg spurte gang på gang, men han var så bestandt på at det er det jeg vil gjøre. For å ha et morsomt og verdig liv. Det gjør hverdagen min fin. Så det ble bare en vane. Vi har alltid kommet til enighet til det at det her er det pappa elsker å gjøre. Og hvis han ikke fikk den adrenalinen og det kicket der, og det å være med i en sånn fellesskap som det fallskjermfolk har, da, så hadde han ikke hatt den livsgleden i det hele tatt. Han hadde ikke vært den samme personen. Jeg var jo veldig glad for at vi ikke visste bestandig når han skulle hoppe til ekstrem, da. Så han fortalte jo det etterpå, ofte. Jeg var hoppleder den dagen. Jeg sto ute med radioen. Jeg var også da hoppfeltleder. Jeg så flighten hans. Jeg hadde også to elever i lufta, sammen med en annen hoppmester. Når jeg ser den tydelig da, i mellom 50 og 2000 fot, så fortsetter den å spinne. Mer skjerm, altså. Da tenkte jeg, shit, her er noe gærent. Nå må du kutte. Laveste du anbefalt å kutte, da. Tenkte jeg, nå må du bare fyre reserven opp i det du har. Men jeg ser ikke noe annet enn at når han passer rundt 400, så ser jeg litt bevegelse i kroppen hans, og så kutter han, og da er det for lavt. Så da går den jo 60-70 meter fra meg, da, så går den i bakken. Da hører jeg på impacten at det er ikke første gang jeg opplevde dette. Og vi satt opp i hytta når vi fikk den beskjeden, langfredag. På Geiteryggen flyplass i Skien så gikk en fallskjermhopper i bakken fra omtrent 100 meters høyde nå i kveld. Skjermen hans skal ha tvinnet seg, og det tok tid før reserveskjermen ble utløst. Jeg satt og så på Dagsrevyen, og mannen min hadde lagt seg, og så sier de det at det hadde vært fallskjermulykke på Geiteryggen, men så tenkte jeg at det er ikke Stenima for han skulle jobbe. Men så ringer telefonen. Jeg skulle en tur bort til pappa sammen med venninna for å hente laderen til PC-en min. Og så fikk jeg ikke møtte jeg altså mamma i døra da, med at hun var veldig lei seg. Hun var helt knust. Så sa mamma bare at du måtte be venninna mi dra, og at du fikk greie på det senere hva som har skjedd, og at du måtte prate med meg da. Husker jeg bare med en gang kom i en kjempefornekkelse. At det her er ikke sant, det her er... har ikke skjedd. Så har jeg veldig lyst til å finne litt ut om hva er det som gjør at man har så veldig lyst til å gjøre det her. Hvorfor har man lyst til å hoppe? Hvorfor velger man å drive med en så ekstrem sport da? Jeg føler kanskje ved det å gjøre det som han elsker mest her i hele livet. At det kan kanskje føre meg litt nærmere da. Det er så usikkert enda på å være. Jeg prøver ikke grue meg litt enda til jeg får faktisk beskjed om at ja, fikk han hoppe. Regnet regner ikke nå, det er bare veldig fuktig, og så er det tett med skyer, liksom, overskyet. Jeg var redd for at jeg skal dø, da. At jeg skal ha en ulykke, ja. Det er jeg redd for. For å på en måte utsette familien min. På en måte det som pappa gjorde da, utsatte vårt andre da, med det å skulle hoppe, og så gjør jeg på en måte det samme nå. Er det klar nå opp, eller er det ikke det? Det der har skjedd på 20 minutter.
Hallo! Hei! Vi er lilla i dag. I dag er vi lilla. Sånn, da skal vi opp til 13 000 fot. Ja. Fritt fall i 45-50 sekunder. Ja. 200 kilometer i timen. Ja. Det kan være litt surt med han. Alle kroker er festet. Alt er festet. Jeg har jo også flyskrekk. Jeg er veldig redd for fly. Jeg tror kanskje jeg kommer til å gå veldig på sånn autopilot. Helt fra jeg går inn i flyet og kanskje har landet. Største frykt da, og det du frykter aller mest her i livet, du kan faktisk face det, du kan faktisk gjennomføre det. Jeg henger fast i klinningen her. Jeg føler på ett år så har jeg tatt så tak i ting. Sånn som det å hoppe, jeg har oppsøkt ulike steder, jeg har på en måte oppsøkt situasjoner, jeg sitter og sett på dokumentarer om fallskjermhopping. Og så har jeg tatt større steg, sånn som det å flytte ut hjemmefra, jeg har fått stilling som butikksjef, det er sånn masse ting som har skjedd, og jeg har liksom tatt mer tak.